Nå skal jeg til å koble salvo her. Så altså står nå. Det blir første intervallet. Så er hålene delt først på toppen. Så går båten, og så går det bakover og bakover og bakover. Så alt går ikke av i en smell, og det går med 2-3 kilo i hvert intervall.